President, først vil jeg gi honnør til bunadsgeriljaen, som tydelig gir sin mening om det som skjer, uten å gå i skyttegraver eller miste smilet. Vi har hatt demonstrasjoner på Eidsvolls plass som har vært langt mer negativ og demonstrativ enn det vi har sett i dag, og jeg må si at bunadsgeriljaen gjør inntrykk. En stor takk til dere og Leve Nordmøre for det engasjementet og den tiden dere bruker på det her. Både for å delta i debatten i media, reise hit til Oslo for å påvirke, og det å stryke bunadsskjorta og holde ut såpass mange timer i passe komfortable sko. For det andre så er det vel neppe noen spennende knyttet til hva jeg mener. Allerede 7. april gikk jeg ut et langt leseinnlegg i Tidens Grav og begrunnet mitt syn. Jeg er helt uenig i å slå sammen de to fødeavdelingene til en avdeling nå. Jeg mener at man sammen med fagmiljøet skal avgjøre når man fysisk skal flytte avdelingene inn under samme tak. Jeg er uenig i å gjøre noe med rehabiliteringen på Mork, og jeg mener at det er feil å legge ned Aure rehabilitering, i alle fall færre kommunene eventuelt er i stand til å ta over oppgavene, og da må det følge med penger og tid. Min kritikk til Helse Møre og Romsdal er at kuttforslagene som kom i vinter ikke har vært en del av en helhetlig plan. De har kommet stykkevis og delt. Helse Møre og Romsdal har gått i underskudd hvert år siden 2011, under to regjeringer, ledet både av Arbeiderpartiet og Høyre. Jeg tror det er mulig å omstille helseforetaket, men skal strukturelle grep tas, ja, så må det være en del av en heldig og forutsigbar plan som helseforetaket ses under ett. Jeg stemmer i dag imot forslaget som ligger i salen, fordi jeg mener at Stortinget ikke er det rette stedet for å avgjøre det her. For det forslaget som nå foreligger, går ut på detaljstyre et helseforetak fra Stortinget. Hvis vi gjør det en gang, så har vi i prinsippet underminert den styringsmodellen vi har hatt siden 2001. Hvis vi skal gripe inn ett sted for en avdeling, må vi være forberedt på å bli bedt om å gripe inn i alle sykehus og alle avdelinger. Det mener Stortinget ikke er rett organ for å gjøre. Ja, jeg er fra Møre og Romsdal og fra Nordmøre, men Stortinget har vedtatt helseforetaksmodellen, og ingen har noe bedre alternativ, og da mener jeg at det er opp til helseforetaket og eventuelt til sist helseministeren å avgjøre det her. Jeg skjønner at dette høres veldig prinsippfast ut, men vi har vedtatt en lov i denne salen om hvordan sykehusene skal styres, og ingen har foreslått en bedre lov som har fått flertall. Når Senterpartiet likevel ønsker å flytte makten over fødeavdelingene inn i stortingssalen, så regner vi at det snart kommer et kart om hvordan alle fødeavdelinger i Norge bør være organisert. Hvis for eksempel folk i Nordfjord, Orkdal, Rjukan, Valdres, Lærdal og Steigen kunne tenke seg fødeavdeling, vil Senterpartiet gi dem støtte for det gjennom et representantforslag i Stortinget? Hvis nei, hvorfor ikke? Til slutt, min melding til styret i Helse Møre og Romsdal i morgen er at de lytter til kommuner og innbyggere. Takk.